I dag skal vi prate med selveste Magnus Andersen. I forrige uke ble det kjent at Magnus ikke får fornyet kontrakt etter 11 år i TIL. Det har vært 11 innholdsrike år med opp- og nedturer. Og vi skal høre med Magnus hva han husker best fra tida i TIL. Da er vi på plass her i sofaen på Alfheim. Med oss har vi han Magnus Andersen, som vi skal ta en liten prat med nå. Velkommen, Magnus. Tusen takk. Hvis vi starter med å spole tida tilbake til Alta IF, hvordan var ditt forhold til TIL? Hadde du noen drøm om å spille for TIL? Jeg vil absolutt si at det alltid har vært en drøm for meg når jeg har vært i oppveksten å spille på en måte for Nord-Norges flaggskip. Og det var jo TIL. Så jeg har alltid liksom, det har vært der oppe liksom, og det var ja, kanskje jeg sa til læreren min da jeg gikk i 10. klasse at spurte meg, Magnus, ja, hva skal du bli når du blir stor? Og da sa jeg skal bli proffotballspiller. Og da var det naturlig at TIL var på en måte det nærmeste altså, topplaget i Norge. Og alltid hadde en drøm om å spille der, så drømmen den gikk i oppfyllelse til slutt. Når du var i Alta, så var jo kanskje TIL storebror i Nord-Norge, og det var kanskje sånn at det var klubben man ønsket å slå, gjerne i cupen når dere møtte TIL der. Hvordan var det da å komme over og plutselig skulle spille for det laget? Jeg husker for eksempel når jeg spilte for Alta og TIL kom opp, det var veldig sånn her, vi var alltid skikkelig på høyde oppe i Finnmarkshallen der, og TIL, den skulle vi slå, vi skulle vise oss frem, og det har alltid vært vanskelig for TIL å komme dit opp. Og plutselig så sto jeg på motsatt side, og da visste jeg akkurat hva vi gikk til. Et helt enkelt Alta-lag oppe i Finnmarkshallen, som det er en vanskelig match. Så det var rart plutselig å skulle være liksom på TIL og så møte Alta, men nå har man vært så lenge i TIL liksom, at det er liksom laget mitt, og det Og når du kom jo til TIL i 2011, og til det som kanskje har vært klubbens beste periode, hvordan var det å komme inn til en klubb som var et etablert topplag? Nei, jeg husker jo, det var jo jeg husker en av de første dagene jeg liksom hadde signet, så kom jeg liksom hit til Alfheim og gikk ned trappa her. Jeg husker, ja, det var meget spesielt. Da tenkte jeg liksom bare, nå er jeg faktisk TIL-spiller. Kom inn i garderoben der og kjente på følelsene. Det var sinnssykt stort det. Så meget spesielt. Du kom jo inn i en spillergruppe med mange profiler, mange gode spillere. Hvordan tok de deg imot? Du var jo ikke ung gutt så da når du kom, men du var jo fersk på det nivået. Husker du noen som kanskje ja, tok litt ekstra godt imot deg? Altså, det var jo veldig mange store profiler på den tiden. Du hadde jo både Tom Høgli og Sigurd Rushfeldt, og du hadde jo hele det pakka der, så det var nei, jeg ble tatt veldig godt imot. Jeg husker jeg var nervøs, og jeg husker jeg skulle presentere meg i auditoriet her oppe, liksom. Ja, og sier jeg liksom, ja, Magnus, kan du liksom presentere deg? Ja, jeg heter Magnus Andersen, 24 år. Kommer fra kystens perle, så ble det helt svart. Satt jeg med det. Ingen ante hvor det var fra. Ingen ante at det var Øksfjord, men det var helt fantastisk. Nei, jeg husker jeg var nervøs, men de tok meg veldig godt imot, og jeg kom fort inn i varmen her, så det er noe jeg også tar med meg videre, at det er viktig å ta vare på dem som kommer inn. 2011 endte jo med sølv, kun 5 poeng bak Molde, som vi tapte hjemme mot den høsten. Sett i ettertid, har det vært bittert å tenke på at du og klubben var så nært sin første gullmedalje? Sånn i ettertid, så vi var jo jævla nært, de var jo det. Så det var jo marginer den høsten der på om vi tok seriegull eller ikke. Så selvfølgelig, når jeg ser liksom hvor langt unna vi har vært det nå i ettertid, og så var det jo selvfølgelig litt bittert at det kanskje ikke gikk hele veien, men allikevel så en sølvmedalje med TIL der, det var sinnssykt stort, og Molde var et veldig solid lag da, så jeg tror ikke man på en måte kan tenke sånn, man må bare liksom nyte at man faktisk fikk sølvmedalje på gutterommet sitt, og en sinnssyk opplevelse.
2012-sesongen ble jo også sportslig en veldig oppløftende sesong. Fjerdeplass i serien, og vi kom til cupfinalen der vi skulle møte Hødd. Hvis vi ser på dagene i forkant, hvordan var stemningen i spillergruppa før den finalen? Husker du det? Ja, jo, jeg husker det veldig godt, fordi at det var god stemning, og det var en spent gjeng. Vi hadde vel også akkurat vært nesten spilt inn den der låten med Violet Road, og det var en kanonbra låt, så det er synd at den ble litt ødelagt. Men jeg husker når vi kom ned til Oslo der, og vi var på Rockefeller, og det var dagen før cupfinalen, kom på scenen der, så ble det plutselig dregde i gang We Are The Champions. Dagen før cupfinalen. Og det var jo selvfølgelig, altså, det, hva tenkte du da? Altså, jeg sto nede det, i gryta der og var kanskje veldig høy på livet, men dere spillere som skulle ut og prestere, hva gikk gjennom hodene dere? Nei, der og da var det jo, altså, det var jo kjempestemning der inne, men altså, det var jo så jinx, altså. Ja. Ikke at det hadde det avgjorde, men nei, jeg vil aldri gjort det igjen. Ja. Sånn We Are The Champions før en så viktig kamp. Ja. Det får man heller ta i ettertid. Får lære av det. Det må vi gjøre. Tror du, eller det er kanskje vanskelig å si, men tror du at dere undervurderte Hødd på noen som helst måte? Eller var det bare at de hadde dagen og vi ikke? Jeg tror på en måte at det er såpass mye spenning inn mot en sånn kamp, at kanskje litt undervurdering, altså man tenkte i forkant at det her er nesten altså, gjort. Fordi at man alltid er så profesjonell og sier at nei, altså, vi, det er ingenting som har gjort, så ligger det litt i bakhodet at man, det her skulle vi jo ha, liksom. Det Hødd vi møter. Dem skal vi slå liksom 9 av 10 ganger. Og så hadde jo dem selvfølgelig en kanonkamp, og han redda vel det som var av skudd, så nei, det er vel kanskje en av de største nedturene jeg har hatt som fotballspiller. Jeg skulle gjerne hatt et cupgull i skapet, altså det hadde virkelig gjort seg. Vi hopper videre til 2013-sesongen. Da startet vi jo her med en ny ervervelse på Alfheim, nemlig Forsvar Tromsø, som hadde første kamp 1. april i året. Hvordan var det å plutselig se at her var det en ny supporterklubb på tribunen? For det var jo ingen som visste om det. Nei, det var ikke det. Og når du sier det sånn at det er så lenge siden, så skjønner jeg hvor fort tiden går. Nei, altså, det var, jeg synes bare det er artig. Alle som vil støtte TIL og har et hjerte for TIL, og at det kommer opp en ny gruppe med supporter, jeg synes bare det er kjempestas. Og når jeg ser liksom måten Forsvaret bare har utviklet seg på nå de siste årene, så er det helt fantastisk. Mm. Ja, for det du er inne på, du har jo vært med på hele vårs reise også. Hvordan har det som spiller? Du har jo opplevd våre nedturer og oppturer, og sett fra 2013 frem til dags dato. Hvordan har det vært å følge med oss? Jeg synes det har vært kjempeartig. Altså, følt med dere fra dere kanskje var en liten gruppe som virkelig ville oss det beste. Og dere har stått i det akkurat som oss. Vi har stått i det i lag, og det har vært, altså, noen tøffe år, så å si det mildt. Vi har vært og kjempet og kriget her ned, men det at dere, uansett om dere har vært en liten gruppe til perioder, viser oss den støtten og står med oss i lag, det setter vi så stor pris på. Jeg tror ikke dere aner det selv, men supportere og alle rundt klubben er så viktige for oss. Og det at se dere har tatt det steget dere har gjort det siste året, spesielt nå, fått inn unge folk i tillegg helt nede der som bare står og roper etter oss på kampslutt. Altså, der har dere knekt en kode. Får vi dem med og klarer å bygge videre på det, den trøkken dere har nå, nei da, det her kan bli jævlig bra. Godt å høre. Litt tilbake til 2013. Det var jo en rar sesong, hvis man kan si det sånn. Vi startet jo egentlig relativt godt, men så endte det opp med et nedrykk. Hvordan var den følelsen for deg? Det var første gangen jeg røkket ned. I hvert fall med TIL. Jeg røkket vel kanskje ikke ned med Alta noen gang. Men med TIL, så da jeg kjente jeg veldig på den følelsen der. Jeg var veldig nede etter den brandkampen der, og kjente på mye rart. Jeg var også ganske fersk på nivået. Jeg hadde ikke vært så lenge. Jeg synes det var flaut, det var pinlig, man
og skuffet over seg selv, skuffet så mange andre. Og jeg husker bare at det gikk en faen i meg at vi skulle opp. Alt jeg kunne i min makt for å i hvert fall være best mulig rustet til året etterpå, så at man kom seg rett opp. For det var dessvei. Det var tøft. Det var det. Ja. Det blir litt prat om nedturer, men i samme sesong så klarer vi å komme oss til gruppespillet i Europa League, som ikke sportslig ble en suksess, men det sikkert en opplevelse som du husker godt nå når du ser tilbake på karrieren. Hvordan var det å skulle kjempe om plassen samtidig som du skulle spille bortekamp på White Hart Lane? Ja, det er jo det som er helt sykt det året der. Det var sånne sinnssyke kontraster fra liksom å spille på White Hart Lane og så røkket du ned. Det er fan vanskelig å beskrive nesten, men det Europa-eventyret der var sinnssykt artig. Det er noe av det største jeg har vært med på. Kommer bort på White Hart Lane og ned i Tyrkia mot Besiktas der det gryta på 70 000. Altså, det vet jeg at det får jeg aldri oppleve igjen, men de matchene der, de sitter så friskt i min at det var helt rått å være med på. Det er vel få eliteseriespillere som får oppleve nettopp det å spille et gruppespill samtidig som du rykker ned, så det er litt spesielt, men ja. Som du sier, det var jo en opplevelse for supportere og hele klubben. Ja, absolutt. 2014 ble jo en sesong i første divisjon. Du var litt inne på det at det ble en sånn voldsom motivasjon for å skulle komme tilbake. Det jeg lurer på er, var det negativt for klubben at man fikk det året der nede, eller ble det en positiv greie at man kanskje hentet litt fart og ny motivasjon da, for å virkelig slå tilbake? Jeg tror når ting ble som det ble, at det gikk såpass dårlig året før med det at vi røkket ned, og ting var kanskje ikke helt som det skulle, for det er vel sjelden det når du røkker ned med en klubb, da er det vel, man plages kanskje på flere plan. Det var helt klart kanskje nødvendig å gå ned og hente litt ny fart igjen og prøve å finne ut av ting. Så vi gikk jo heldigvis rett opp igjen da. For det om den veien til opprykk var ikke smertefri altså, det året der. Vi plagdes da, og det var... Jeg tror ikke vi sikret opprykket før. Jeg vet ikke om det var... Jeg lurer på om det var... Nest siste kamp her hjemme eller noe sånt. Så det var en vanskelig reise opp igjen. Det blir tungt å komme seg opp på første forsøk. Absolutt. Vi klarer det på første forsøk, og i 2015 så er vi nyopprykket. Du var gjest i podcasten Jomos Kosmos, der du sa at 2015 var kanskje din beste sesong. Tror du det året da i Obos-ligaen gjorde godt for deg? Det tror jeg, for når vi røkket ned der, som jeg sa nettopp at det gikk en liten sånn faen i meg, at jeg husker bare at jeg trente kolossalt mye og skulle gjøre alt jeg kunne for at vi røkket opp. Og jeg tror i det året i første divisjon så hadde jeg vel 20 mål på den. Jeg tror det var 12 mål og så 8 assist. Og så klarte jeg på en måte å fortsette det litt inn i det året i Eliteserien. Så det ble faktisk et veldig bra år for sånn egne prestasjoner. Så vi berget oss også, og det ble et bedre år, heldigvis. Det gjorde det. 2016 var jo det året der kanskje de fleste tenkte at nå skal vi endelig ta steg ut av nedrykkssumpa. Nå hadde vi knotet litt året før. Og du signerer en ny fireårskontrakt på sommeren der. Var det noen andre klubber inne i bildet? Var det interesse fra andre steder? Hvordan vurdering gjorde du selv før du signerte? 4 år som er ganske lenge. Ja, det er jo veldig lenge for en fotballspiller. Så, jeg var vel ved et veiskille der det var noen interesse fra noen andre eliteserieklubber. Og han, agenten jeg hadde pratet med, nevnte noe om det var Tyrkia eller Kypros. Men det var kanskje ikke topp klubba der da, men allikevel så valgte jeg på en måte å være i TIL. For jeg ville på en måte, for meg så er samhold viktig, trives er viktig, og det er også grobunn for nye utvikling og ha det bra. Og jeg visste at her har jeg det bra, og
Jeg ville bli en klubbspiller her. Fortsette å hjelpe unge gutter videre og ha en bra garderobekultur. De tingene jeg står for da. Så da fant jeg ut at det ble 4 år med TIL. Og den veien jeg har tatt der er jo det som gjør faktisk at jeg spiller den dag I dag som 35-åring. Og det ikke sikkert jeg hadde gjort det hvis jeg hadde gjort noe annet. Det vet man aldri. Nei, og vi har jo nok av eksempler på spillere fra norsk fotball som hiver seg på kanskje første og beste sjanse, og så blir det ikke helt sånn som de tenker. Så nyttig lærdom der. 2017, vi har nok en gang berget plassen så vidt. Og vi startet den sesongen også litt dårlig. Og så kommer det en mann inn på sommeren der som blir hentet. Simo Valakari. Klarer du å huske ditt første inntrykk av han, både når du møtte ham, men også de første treningene? Jeg husker jeg møtte ham vel for første gang. Det var vel på den der bortekampen mot Sandefjord. Han hadde vel suttet opp og sett på den på tribunen. Og det gikk vel ikke så bra den kampen der. Det ble tap, ja. Da husker han kom ned etter kampen og sa noen ord til oss. Jeg så jo med en gang at det var en karakter. Han var karismatisk, og han hadde sin filosofi. Så jeg husker godt første møte med han der. Så nei, han var en helt annen type trener enn det jeg hadde hatt før. Det ingen tvil om. Jeg husker jeg var og så første treninger som var her på Alfheim en veldig varm sommerkveld. Den var satt til senere på kvelden for at vi supporterer skulle få det med oss. Og det var jo åpenbart altså, store endringer på veldig kort tid. Men følte du gruppa kanskje var klar for en litt ny retning og litt ny stil, eller måtte man se det litt an? Akkurat der og da var det kanskje det. Og klubben hadde vel konkludert med at han Simo var en sånn type de ville ha inn, og jeg følte på en måte i starten når han kom at han fikk veldig kjapt respons. Og det viste seg også på både med resultater og det han fikk til med TIL i starten, at det var mye bra. Jeg husker han berget oss det året der vi holdt oss jo også. Husker jeg, i starten av neste året der frem til sommeren så var vi jo veldig gode. Altså da flyttet jo veldig på skinnet og det var resultatet, og så snudde det jo litt igjen. Det mitt neste spørsmål er nettopp det du inne på. Vi gjør det veldig bra høsten 2017 og våren 2018, der vi blant Norges beste lag. Men så kommer sommeren 2018. Hva som skjer da? Klarer du å sette ord på det? For det er jo resultatene stopper opp. Ja, det er jo veldig komplekst. Man kan jo... Altså, det er ikke godt å si helt hva som skjedde, men man mistet vel noen viktige spillere også etter hvert der. Som både Lene Olsen, som var en utrolig god spiss, som kledde oss sånn som vi spilte da, husker jeg. Vi hadde veldig, han var bakromstrusselen vår, så han var giftig. Men det ble en litt annen dynamikk etter hvert der, som gjorde at ting fløyt ikke helt sånn som det hadde gjort. Og det er litt sånn, i medgang så er det, da fungerer det meste. Sånn som vi hadde akkurat når han kom. Og når det blir litt motgang, så ser du fort også andre sider av både trenere og spillere, egentlig alle. Så vi kom oss ikke helt ut av den trenden der, dessverre. Vi hopper videre til 2019, som blir en sesong der du spiller mer enn de to foregående årene. Og igjen rykker vi ned på målforskjell. Du var litt inne på det i 2014 når vi rykket ned, da du var litt ferskere. Men her er du blitt en av de etablerte. Var det en annen følelse som satt i deg den gangen, at kjente du på et større ansvar, eller var det akkurat de samme følelsene? Det var nok... det var kanskje litt mer brutalt første gangen, for jeg hadde aldri opplevd det. Jeg kjente at så tårene kom liksom rett etter kampslutt. Jeg satt i bussen der nesten med tårer. Jeg husker nede med Brann. Andre gangen ut, det var kanskje et annet ansvar, for jeg var eldre, kanskje mer ut av de rutinerte i troppen, og jeg sa like tungt, kan ikke si noe på det.
men samtidigt så hade jag varit gärna för så det var lite mer kanske backen någon utav de andra guttarna lite mer som inte hade varit med på det och sånt som jag fick den gången när det så det blev en lite annan roll där för den svir akkurat lika mycket. Det blir ett nytt år I Obosligan. Vi ska inte prata så mycket om det sportsliga, men det blir ett väldigt speciellt år. Vi kommer in I en pandemi, det är få tillskurar. Det är väldigt speciell uppkörning till säsongen. Hur var det för dere spillere och ja, vara så uvitande vad som skulle ske? Nej, helt märkligt. Helt märkligt. Det för det första har man aldrig varit med på något som för och jag husker ju bara de ökten vi hade på internet när vi inte fick träna I lag. Alltså, vi var ute och vi blev delt upp I små grupper där vi var ute och jag husker vi sprang I snöstormen på Fagrang. Ny grupp där bestod av mig, Justin Gundersen, Kent Are Antonsen och Simo Wallach hade jag med. Och så... Det ligger väl någon video av ute och dere spring I snöstorm och snöskavlan är upp på ja, sidan där. Ja, det ganska speciellt. Ja, det var väldigt speciellt. Så det var liksom ute I det där med snöstormen och träna och springa och man hade egentligen ingen plats att vara. Så det var jag husker jag inne I parkeringskällaren där och sprang och så alltså I byen där I fjällen där. Och där blev vi jagd ut av väktaren där. Vi fick inte vara där heller så nej, det var speciellt. Ja. Det var det. Hvis du ska oppsummere dine 11 år I TIL, ikke bare med tanke på Forsa, men hva har alle dem som har følt TIL hjemme, borte, hva har de betydd for, for deg? For du jo blitt en spiller som supporterne setter stor pris på. Det noe du har lagt merke til selv? Ja, det for så vidt det, men jeg synes jo jeg synes dere supportrarna förtjänar all uppmärksamhet de får för att det är liksom utan dere så är inte vi egentligen så mycket vi heller så det är liksom det är ett samspel mellan oss och dere supportrarna I coronaperioden när dere inte fick komma på kamp det var helt klart något väsentligt som manglade det var inte det samma att vara här på Alfheim eller borta och spela kamp utan några heja rop och så dere har bärt mig så ufattligt många kilometer fram den högra sidan I alla år att jag kan inte få tacka dere nok. Det har varit alltså komma bort och spela bortekamp och för alltså dere när dere reser bort där och den det trycket som är där och det alltså var på Vålerenga nu på en till till sist där alltså dere lager ju lika mycket som dem. Ja. Så lika mycket ljud där borte som dem gör. Så det är ufatteligt viktigt för oss alltså. Vi är inte något utan dere så det sånt så och det därför vill jag också jag vill visa att jag satt pris på dere. Det betyder mycket för mig och det gör det för alla I klubben. Nu är det 3 kamper igen, 2 hemma på Alfheim. Kommer det att bli för dig? Du vet att för vart minut som spelas så närmar slutet sig. Blir det ja, vad du tänker runt det? Nej, alltså jag gruer meg ufattelig mye. Jeg gruer meg skikkelig til det som kommer. Jeg vet at det snart slut og tida går bare fortere og fortere, synes jeg. Jeg synes det nærmer seg med stormskritt. Men det for at jeg har... Det her den beste jobben jeg noen gang kunne ha. Det det her jeg liker å gjøre, og I lag med alle dere. Så det vemodig rätt och slett. Jag känt på det nu att jag har varit rätt slett lite trist jag är. Sista månaden för jag vet att det går mot slutet men och så är det också så att det är tid för allt. Så det samtidigt som det är kämpemodigt så blir det kommer någon andra utmaningar för mig och jag har varit länge I det gamet så och jag har varit lite klar över att det är över nu. Jag står inte så Så jeg har forberedt meg litt, men jeg tror aldri man blir klar på å bli helt ferdig. Nei. Så det blir trist. Jeg gruer meg til å ta farvel med alle. Ja. For å vri det om til noe positivt, så det jo du, kanskje en av få spillere, I hvert fall de siste årene, som får mest sannsynlig en verdig avslutning på det. At nå alle I og rundt klubben klar over det, og du har sikkert fått mange hilsener allerede, men
det kunne jo ha vært sånn at det skulle vært vurdert, skal vi forlenge eller ikke ut på nyår, og så blir det ingenting. Så ja, har du kjent noe på det da, at du vet at okay, her blir det avsluttet på en ordentlig måte? Ja, og jeg og Lars Petter pratet vel kanskje litt om det nu før sesongen, at ja, Magnus, det her skal bli et år der vi får på en måte en ordentlig avslutning. Mm. Og for det om jeg tenker i mitt eget hode da, at nei, faen, jeg skal spille meg til en kontrakt til. Ja. Men det er jo bare sånn jeg er for at jeg skal klare å motivere meg. Mm. Og da må jeg ha noe der som, så at jeg kan hente ut litt ekstra. For at det er ikke alt som går av seg selv som 35-åring. Så, men allikevel så er det er godt å få en ordentlig avslutning i Eliteserien. Og med dere på tribunen, at ikke man var ferdig i koronatiden der. Altså, det hadde ikke blitt det samme, så å få den her nå, det jeg kjente at det trengte, og det er litt deilig. Yes, da har jeg lyst på vegne av alle supportere, både Forsa, Isberget og alle andre, takke for praten. Vi har en liten gave til deg her, et Forsa Tromsø-skjerf, som du får ta med deg uansett hvor du skal videre og henge opp på veggen. Og så vil jo vi selvfølgelig få lov til å takke deg for en lang og tro innsats for TIL. Vi har vært inne på det, du har jo vært en spiller som har satt pris på fansen, og da blir det likesinnet tilbake. Så tusen hjertelig takk, Magnus. Tusen hjertelig takk selv. Yes, da er vi live inne i vår eminente shop. Og den befinner seg på Alfheim, og her er alle hjertelig velkommen for en hyggelig handel. Du får treffe folk på stadion og kanskje et TIL-produkt i handa. Og hvis du ikke har mulighet til å komme hit, så kan du besøke shop.til.no og bestille der og hente det her, eller så sender vi det til deg. Så her er alle hjertelig velkommen, og som en liten gulrot så kan du nå handle årets TIL-drakt på 50% i shoppen. Deilig julegave til alle som er glad i TIL.